Jeg er på legendariske Lyngåsbanen. Her har vært kjørt rallycross i 40 år, og i dag er det superfinale. Siste gangen du får se rallycross på Lyngås noensinne. Følg med! Legendariske Lyngåsbanen i Lier har siden 1972 vært et yndet sted blant racersjåfører, og da spesielt i rallycross. Men alle gode ting tar slutt, og nå skal banen dessverre bli lagt ned etter 40 gode år. Vi er til stede på det aller siste løpet. Jeg møter jo mye fint folk, vet du, når jeg er på Lyngås. Anders, du er dobbelt norgesmester, har du? Ja, stemmer. Både bakkeløp og rally. Tøft! Det har vært en perfekt sesong. Men nå er du på Lyngås. Ja, på siste løpet. Det er jo litt trist. Ikke minst at jeg aldri har fått kjørt et løp her. Jeg skulle så gjerne vært og kjørt ett løp i hvert fall på Lyngås. Har du fint i dag? I dag er det kjempefint, men det er moro å se at det er så sykt mye folk som kommer. Men jeg skulle ønske de hadde vært der da hele tiden, så kanskje vi hadde fått hatt banen litt lenger. Alexander Wold. Du er faktisk på Lyngås å kjøre. Du kjører supercars til vanlig. Ja. Nå har du faktisk vunnet de to siste EM-rundene. Mm. Og så er du her. Ja, NMK Drammen lurte på om jeg hadde lyst til å stille opp og kjøre her, og når jeg hørte Lyngåsbanen og den skal legges ned, så tenkte jeg at hvis pokker skal jeg kjøre her. Hvordan er Lyngåsbanen? Du får ikke noen ferie, du må jobbe hele tiden. Og du har momenter der det går sakte, og du har momenter der det går stygg fort, så jeg synes det er dødt. Du kjører jo fyrverkeri bil, og det smeller og dundrer her hele tiden. Ja, jeg tenkte naboene klager litt rundt her, så jeg tenkte jeg må i hvert fall gi deg en skikkelig avslutning. Det som er så deilig med å være på Lyngås på siste turen, det er liksom alle gamle helter kommer ut av veggene her. Hvordan er det å være her og ikke kjøre? For meg så er det litt vemodig, må jeg si. Du vet, jeg fikk jo lov å drive denne sporten i 15 år og slåss på Lyngås siden 84. Første EM-runden jeg vant, det var på Lyngås. Det var helt fantastisk, og når jeg vinner på Lyngåsbanen, så er det lite som kan overgå det, altså. Det var nå, siste dagen. Hva tenker du om dagen? Nå er en epoke over. Jeg startet 84 som sagt, følte med sikkert mange, mange år før det. Nå blir det VM i rallycross neste år. Så får vi se om det er noen andre i Norge som tar tak og lager en internasjonal bane som vi kan følge sporten videre. Kenneth Hansen. Ja. Nå må jeg ta på deg. Du er så gøy. Du har mange fighter her på Lyngås, du. Ja, det har vært mange. For du var liksom alltid han kanon fra Sverige. Mm. Hva gjorde at du gjorde det så veldig bra? Var det at du var nøye? Hva var greia? En sak jeg alltid har haft er at jeg hater å forlore. Ja. Så at jeg liksom, når jeg er der ute så er jeg liksom en annen menneske. Ja. Og jeg kan jo være en jævel på banen, altså. Ja. Og klart, en svensk var jo optimalt da. Ja. Altså her på Lyngås, i Norge. Och sen en superstjärna ifrån Norge och sen kom det en svensk som skulle ta bort det. Var det lätt att se att du hade lust att komma på sista löpet på Lyngås? Ja, det var det. Det var inte svårt. Det som är så fett med Lyngås, vet du, att allt av stora motorsporthelter, de har ju varit där och kommer hit och inte minst Sverre Isaksen. Tack tack. Du har ju seire, EM-seire här själv. Mm. Och du har också banerekord, har du inte det? Mm. EM-seier, og vi har nordisk seier, og vi har NM-seier her, og vi har banerekord her, og jeg har gjort mye galskap her. Du har jo masse historier her fra Lyngås. Fortell. Ja, jeg har vært bilgæren. Jeg hadde første bilen jeg var 7, kjørte på bilen til fatteren jeg var 8, og satt en pol til jeg var 10. Så det er greit. Så vi har hatt historien opp på den tida. Så Lyngås er spesielt uten bil. Vi er jo på aller siste løpet på Lyngås. Ja. Hvordan følger du det her? Det må du. Helt jævlig. Ja. Det er gøtlig. Det er det. For det er jo en veldig artig bane. Ja. Vi får feire banen med å ha litt artig å se på løpet i dag, da. Ja. Jeg befinner meg i stua til familien Sandmo. Det er her de befinner seg mye av sesongen. Ellers, når de har fri, så hender det at de er i det andre folk kaller hus. Dere er virkelig motorsportfamilie, eller? Er det ikke det, Røy? Jo. Det har vært motorsport i 40 år snart, så det... Sandmo-familien har vært med på å dominere norsk motorsport siden 1960. Roy Sandmo er en tidligere rallycross-sjåfør som har kjørt mye her på Lyngås i sin tid. Men eplet faller ikke langt fra stammen, og Johnny Sandmo fulgte faren og har vunnet masse innenfor både bakkeløp og rallycross. Etter hvert kom også barna Christian og Lise Sandmo på banen, og begge to gjør det meget skarpt innen motorsporten.
73 når du begynte. Ja. Hvordan var det her den gangen? Ja, altså, Lyngås ble jo åpnet i 72. Ja. Og ingenting var utbygd, så det var bare banen som lå her, og det var veldig mye grus og sand rundt hele, og lite asfalt. Så etter hvert så ble jo banen bygd om, og starten er nede sånn som er nå, da. Og det skjedde jo veldig mye. Mye veltinger, mye rullinger, funksjonærer som ble kjørt ned. Det var mye rart som skjedde. Jonny, du fulgte egentlig faderen sitt spor, du, ja? Ja, jeg gjorde det. Nå kjørte du ditt første løp her, da? Jeg tror jeg var 92, tenker jeg. Så kjørte jeg mitt første rallycross, det kjørte jeg faktisk her. Kristian, det er det som er morsomt, at du hadde debuten din her. Ja, startet her og kjørte det første juniorløpet som ble lagd. Det kjørtes jo her og vant det første løpet, og etter det så har vi kjørt her sånn hver gang det har vært NM og sånne ting. Ja. Og når Kristian gjorde det, så måtte du også, Lise? Måtte det. Og her debuterte du også? Jeg kjørte mitt første rallycrossløp her også, i 2010, jubileumsløpet. For å si det sånn, på Kongen på spor har vel Lise blitt etter hvert, så... Vestjenta, hun kom liksom. Ja, det er jo veldig spesielt også da, at det er tre biler i et team, og alle er i samme slekta. Og... Jeg vet jo at dere skal jo konkurrere sammen i dag, du og Kristian. Ja, jeg hadde ikke trodd det, men nå ble det i samme klasse nå. Du, vi skal ut nå, så skal vi feire siste runde på Lyngås. Ja. Det er jo, det skal jo være fest. Det er gøy. Lyngås! I bil nummer 5 sitter Lise, og er den første fra Sandmo-familien som skal ut i ilden i dag. Og hun tar raskt ledelsen som hun holder hele løpet ut. Og så er det Jonny og Kristian sin tur. Og her går det hett for seg. Etter løpet finner jeg Jonny for å høre hvordan han syns det var. Det var gøy. Det var jævlig moro. Fader, det var action, ikke? Dum, jeg har vært som ikke har kjørt rallycross på så lenge. Hvor lenge har du kjørt sist? I rallycross, jeg tror det var 2009, tror jeg. Det er her du startet å kjøre, og det her er siste... Kjørte mitt første rallycross på Lyngåsbanen, ja. Men det er siste gang du skal kjøre rallycross også, eller? Ja. Eller får du litt tenning nå? Nei, jeg kan ikke si det så kjære kjører. Nei. Se på noe annet nå, øyeblikket. Jonny Sandmo, mine damer her. Lise! Nå er det faktisk i A-finale. Fy søren, du har virkelig blitt ordentlig racer før, du. Ja. Det er veldig kult. Ja. Men hva er ambisjonen nå da, når A-finalen går? Det er jo pallen, da. Ja, for du har beste startspår. Ja. Du har ikke kjørt ditt siste løp på Lyngås ennå. Sant. En gang til. Så en ting er at du kjører A-finalen. Men så husker du at når du kjører A-finalen, så er det siste gang du kjører på Lyngås. Jeg tror virkelig jeg tenker noe inn i den bilen, annet enn det jeg skal. Ja. Nei, jeg tror det. Du, kjør fort. Jeg vet ikke om har det lov til å si lykke til hos deg. Kjør fort. Takk. Ha det gøy. Ja. Dagen endte bra for familien Sandmo, og de kommer helt sikkert til å være en del av motorsporten i mange år fremover. Men dessverre kan vi ikke si det samme om Lyngåsbanen. Snipp, snapp, snute! Det var en hel epoke.